sånn som det samles er støv. Ja, er det ikke deilig med denne fredagsrengjøringen? Det er for et moderne menneske smertefullt selvfølgelig å se dette. Hvor kommer det fra alt dette støvet som bare faller og faller? Og aldri har en stakkars husmo på levende fred. Dette er altså Støv på hjernen, som er en av de morsomste norske filmene som noensinne er laget. Men det kommer til å gjøre vondt også. Samtidig må du tenke på at det finnes noe som heter influenser i dag, som er omtrent like håpløse som husmødrene var på 50-tallet. Bli kvalm når du begynner å snakke om husmødrene og husmødrenes plikter og husmødrenes ansvar. Det er jo Norge som er på en måte i ferd med å bygge seg opp etter krigen. Det er rene gater, det er nye hvite hus. Og hjemmene skal jo på en måte passe dette her. De skal være rene, de skal være støvfrie. Og kvinnene som bor der bruker alle sine krefter til å på en måte matche denne etterkrigsdrømmen om det perfekte. Det finnes to typer husmødre i denne filmen. Det ene er den støvtørkende husmoren som på en måte passer på hjemmet og skaper et godt og trygt og rent hjem. For eksempel en god gammeldags storrengjøring. Og så er det de som kanskje forstår at man ikke bare kan være husmor, man må også huske på at man har en mann. Hvis dere hadde lagt like stor vekt på å gjøre dere interessant og spennende som dere legger på blankpussede vinduer og renskurte kulturer, vil jo ekteskapet være meget morsommere. Når mannen kommer hjem fra jobb, så forventer jo han selvfølgelig at huset skal være rent, men vel så viktig er at hun har noe å tilby på soverommet. Ikke nå, snill. Jeg er så trett, jeg orker ikke. Tenk på alt jeg har gjort i dag, Gaia. Jeg har vasket opp, jeg vet ikke hvor mange dager. Ikke snakk om det akkurat nå, da. Filmen var hysterisk populær på kino, og alle så den. Populariteten var jo at det var en film om vanlige folk, lagt inn i en liksom glorifisert og stilisert virkelighet. Disse filmene tålte jo ikke helt den overgangen til en kvinnefrigjøring hvor man hadde en mye større bevissthet om kvinnens plass i hjemmet som det naturlige stedet for kvinnen. Og i et sånt lys så ble jo disse filmene sett på som ekstremt daterte, fordi at de nettopp drar frem ekteskapet og hjemmet som på en måte kvinnens to viktigste mål. Og skulle det stå mellom husmoræren og ektemannen, så velg deg i all anstendighetens navn, ektemannen. Denne kjønnsrollerøra som dette her er, arbeidsfordelingen hjemme, hvem har tid til hva. Problemstillingen vi drar med oss er tidløse. Og så må vi ikke glemme at det er veldig mange influensere som baker kaker og holder på med interiør, som nok drømmer om at livet kunne være sånn som det var da. Forventningen som kvinner har om å skape et godt hjem og være en god hustru, den eksisterer til viss grad også i dag, til tross for at vi lever i et mer kvinnefrigjort samfunn. Menn som kommer i en krise, kvinner som har for mye å gjøre, det dukker opp en annen kvinne. Fremdeles holder vi på med dette, og menn med et annet språk. Så Støv på hjernen, en evig klassiker.